Шари скандинавські Венери, Хай-Хай, і Даг Харві Тарот Лек по Баре Ен Позишон, Ови Лезер Баре Рет Корт. Сіден де Баре Ен Позишон Тарот Лек, Бліде Ен Синіфікатор Фьошт, Hvis den signifikator responderer deg, bare fortsette å se spredt tarotlek videre. Og temaet har jeg en hemmelig sympatisør? Spørsmålstegn. Det noen som spionerer på meg? Vi skal se. Så, da skal vi ikke miste mer tid. Tid er vår ressurs, viktig ressurs. Så, og vi kommer med første signifikasjon. Kort vil prate med oss. Kommer ut selv. Kjære venner. Det er spredt på begge kjønn. Vi har ikke noe kjønnforskjell. Ja. Nå skal vi se. Du er en snill, generøs person. Du hjelper ofte vennene dine og folk som står nær deg. Kanskje foreldrene eller venner, kanskje begge deler. Kanskje du jobber med slik tjeneste, den du hjelper folk. Kanskje du jobber i noe som gjelder med medisin eller sånn, hvor man må hjelpe folk også. Du har ganske god økonomi. Du har gode ideer. Og du er veldig balansert egentlig. I din hjerne mentalt, du er veldig god balansert. Fordi du har som begge deler, du har god energi, gode impulser. Pluss når du trenger det, du har ganske kaldt hjerne, så mentalt du kan bli veldig god rasjonert. Men samtidig du kan bli også veldig jordnær og veldig gavnemlig, veldig varm person. Så du har balansert nesten på alt. Kanskje det mangler bare litt. Av og til mangler litt følelse. Ja, men det kan være bare til en fordel. Ja. Men du vet akkurat egentlig hva du vil. Du vet hva du vil, og du kan bli veldig passionert. Og veldig bestemt. Hvis det stemmer med den signifikasjonen, vi bare fortsetter å gå videre i våres spredt, og vi skal se på om det er noen som liker deg, kjære venn som ser på meg nå. Og hvis det er noen sjelevenn som kommer snart i livet ditt, eller det er kanskje noen hemmelig sympatisør som er veldig populært også nå. Ja, jeg skjønner. Ja, så du kommer fra en forhold som det var veldig vanskelig på deg. Og til slutt på en måte, så det var bare deg som gitt i den forholdet. Det kan godt være disse seks av moneter som vi har fått i din signifikator, og så gjelder det
Du som gitt alltid den forholdt mye mer enn partner. Og det til slutt blir så tungt for deg, både fysisk og psykisk, fordi du gitt så mye av deg. Og da begynte å miste dine følelser. Det blir mer og mer kalde, rasjonelle tankene i hodet ditt, og du tenkte at det er det som jeg vil ha egentlig fra min partforhold, at det er det som jeg vil ha i mitt liv. Nei. Og det var helt så stor på en måte psykologisk forskjell og fra deg og din partner, og så stor misforståelse hele tida. Så dere var ikke på sammen på en måte. Det var så forskjellig også mentalt, så det var veldig vanskelig å finne ut på noe felles. Det var nesten ikke noe felles som dere hadde. Veldig forskjellig som innvendige verdier. Og til slutt det var helt tomt inn. Innvendig blir du helt tomt. Du som følte deg, det er nesten ikke noe mer å gi. Og heller ikke du fått ikke noe. Som psykologisk, det var som helt ødemark, på en måte. Da blir du bare tenkte bare å forlate den gamle forholdet, egentlig. Og mer sannsynligvis for mange av dere, du har allerede gjort det. Og nå du vil begynne helt på nytt og finne ut en ny partner, nytt liv, og prøve noe nytt. Og prøve sammen som helt nye ting i din liv. Du blir som en barn som er nysgjerrig på livet og akkurat kommer i livet. Og det er så mange forskjellige ting som du kan prøve på. Det kan godt være den på grunn av den dårlige erfaring fra før. Mange av dere kjære venner vil ikke involvere seg veldig seriøst i en forhold. Dere vil bare å ha noe useriøst her og der, på en måte. Fordi dere var så skadet før som dere mistet tro på kjærlighet, kanskje, og vil ha bare sexforhold, kanskje, og åpen forhold, eller sånne litt spesielle forhold. Kanskje en forhold fra noen fra det samme kjønn. Fordi for næren, det kommer som litt forskjellig angående sex. Det kommer som litt spesielle ting. Det kan godt være det er noe som det er lenge siden du ønsket deg, og akkurat nå du bestemte å komme ut av skapen og si det sånn. Eller det kan godt være den det bare slutt på gammelt liv, og nå vil du ha alt nytt. Alt nytt erfaring fra liv. Alt som kommer på næren også. Du er helt åpent. Open mind. Du blir som helt åpen for alt nytt som kommer. Det er lenge siden som du var helt i stagnasjon. Og nå vil du bare action. Nå vil du gjøre ting. Ikke bare sitter og venter. Så, men vi fortsatt så ikke på en hemmelig beundrer. Hemmelig beundrer eller sympatisør eller noen som dere skal treffe snart. Men mange av dere er fortsatt så redd. Dere hadde så dårlig erfaring fra før. Ja. Samtidig har veldig lyst til å treffe noe nytt. Og mange det, som hadde sex for lenge siden også. Men samtidig har også veldig redd. Kanskje sover dårlig om natta. Tenker på. Som på en måte har lyst, men er redd. Føler seg usikkert. Ja.
Ja, han kommer då. Ja. Så men samtidigt det du tänker den, ja, det du absolut vill ha något nytt. Absolut vill ha något nytt. Så och har det två möjligheter. Det kommer eller en persona, det kan gott vara en man eller kvinna, väldigt stark bestämt. Och det mer sannolikt blir kan bli som en sexförhållande, men inte nödvändigtvis bara det faktiskt. Men för någon av er det kanske blir en träff med en väldigt ung person som är mer yngre än er. Och det blir bara romantiskt och lite seriöst egentligen. Vi ska nog djupna bägge positioner, mina kära. Dessa som träffar en som kanske lite äldre på samman. Äldre. Hur ska det bli utvecklat? Ja. Så den personen är lite dominerande. Det kan gott vara den där igen börjar och känner sig lite osäker. För den personen liker att bli som triumfator, allt för perfekt. Vill bli på något sätt lite dominerande. Det kan gott vara den där också en gift man eller kvinna. Ja, det är mer sannolikt en gift man eller kvinna som liker och har några extra förhållanden, som liker livet på något sätt, liker att ha det moro, men det är inte något som blir väldigt långvarigt och seriöst. Mer sannolikt. Få en del av det egentligen det går vidare med den förhållandet. Men det är bara med en del av det. För det är som flera grupper som ser på mig. Så en del av det blir det bara som något kortvarigt. Men en del av det kan gott vara den det går helt till samboskap och fällsbarn. Nästan. Hoho. Ja. Och då blir det förnöjda. Egentligen stor del av det. Men det måste bli lite uppmärksam för den person, utgången, det kan, någon moment det kan bli lite, på något sätt lite grann dominerande för det som han eller hon vill visa sig chefen. Och kan bli som kanske lite storkäften och lite. Då kanske om det är verkligen förälskat och vill ha det bra med den personen kanske då måste det bara spela lite. Han är chefen, okej. Okay. Om han ger dig vad du vill, den säkerhet och god ekonomi, kanske barn och god samliv. Okej, okay. Då kan han eller hon är chefen. Det kan bara visa lite mer flexibilitet. Ge den viktig betydning till den person som förtjänar det. På något sätt. Men för den del av det som ska träffa med den en ung person. Vad som sker? Wow! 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 Mina kära, det kan gott vara den där två grupper av personer som ser på mig. Någon av dem är lite äldre, den gruppen, och en del är unga människor. Men det ser så den personagen som ofta som vampyr som kommer som väldigt glad i kärlek, men inte så väldigt seriöst faktiskt. Men här det kommer bröllop. Och väldigt snart. Och det kommer familj. Det kommer bröllop. Den där blir samman. Man blir samman på seriös måte. Framför bägge sidor. För flera grupper det kommer seriös samliv här.
Hva kan jeg mer spørre kort? Hva kan jeg mer spørre? Det er sånn helt perfekt. Helt perfekt som det er. Jeg nesten er rett å legge. Skal vi prøve å skifte ståk? Ja, det er helt perfekt. Det ser ut som det blir veldig fornøyd. Det er alle grupper fra alle sider. Men nå vi må se på litt på disse psykologiske problemer også, som dere har fra før. Det der med å sove bra om natta og ikke tenke negativt. Ja. Det er stor del av dere klarer å dominere dine negative tankene. Så dere blir flinke på det området også. Og når de klarer å dominere sine problemer, da kommer det riktige personer i livet. Ja, Volt. Verden kommer to ganger i verden. Det er veldig bra. Det er ny nivå, ny plateau i livet, som gir deg flere muligheter. Og mange av dere som blir sterke nok til å ta disse mulighetene med det. Nå ser vi egentlig sammen på samliv, på privatliv, på forholder. Men verden gir muligheter også i arbeidsliv. Det er på en måte muligheter på alle områder. Så det er veldig bra kort. Det er neste. Jeg vet ikke hva man kan mer ønske. Og det er veldig bra. Og så kommer dronning. Det kommer dronning av moneter. Og det betyr at dere blir egentlig veldig fornøyd. Og veldig bra etablert og god økonomi. Men vi har allerede gode moneter her. Men jeg ser det nesten fjoller som det blir som nesten felles energiene. Bare noen litt eldre og noen litt yngre. Men det er veldig store muligheter den dere får det. Akkurat som dere vil. Etter så mange problemer som dere hadde før. Men jeg tror den det skjer fordi dere blir så helt andre mennesker nå. De begynte på nytt, men på nytt, med helt nytt tankene. Så uten å gjøre det samme feil som dere gjorde før. Og derfor dere skal klare å finne ut disse riktige partnerne nå. Dere må kommentere, mine kjære, må skrive om, fordi det for mange, det skal skje veldig snart i disse uker. Og disse som er yngre, mer sannsynlig på sosiale medier. På disse som er litt eldre, det kan godt være at det blir noen sted på reise. Kanskje på bensinstasjon, det er ikke så mye reise nå. Kanskje på noe som gjelder bil, dere skal treffe den nye personen. Ja. Å få noen på jobb, jobbrelatert. Det er så bra. Og nå skal vi se bare til slutt. Så perfekt. Så nesten helt perfekt. I dag. Nå skal vi se på hva egentlig englere tenker om det. Om det er noe god råd fra engler. Så får alle. Ja, engler sier den det blir veldig gode muligheter. På alt dere ønsker. Perfekt. Også engler av gi på en måte. Bare gjør hva du tenkte. Du får det til. Det som din skjebne som kommer på en god måte. Og du får det hva du vil. Akkurat. Gode muligheter.
Bedre enn sånn, mine kjære. Det kan ikke være bedre enn sånn. Ja. Hvis dere liker hva jeg gjør, ikke glem å klikke like. Subscribe deg på min kanal. Kommenter gjerne, for det jeg er nysgjerrig å vite. Hva som skjer om dere treffer disse partner. Min spredt er for begge gutter og jenter, så jeg vil høre fra begge sider hva dere tenker. Ja, og jeg ønsker alle dere som stor kjærlighet. Den kjærlighet som dere ventet i hele livet. Og alt verdens beste. Ha det.